Og hjertelig velkommen tilbake igjen til Tante Grete strikker podcast. Det har kommet en god del nye siden sist, og det utrolig hyggelig å se at noen har lyst til å være med og se hva jeg driver med. I dag så tenkte jeg at jeg skulle filme fra strikkehjørnet mitt. Her tilbringer jeg jo ganske mange timer i døgnet, spesielt nå, i den tida som vi nå. Så jeg redd at jeg kanskje kommer til å måtte kjøpe meg en ny stol, ørelappstol fra IKEA. Men dette absolutt min favorittstol å strikke i. Den har veldig god støtte for albuene, sånn at man ikke blir sittende og holde og få vondt i skuldra, men kan lene de ned her og strikke sånn. Så det redder nok en god del av min strikkehelse, hvis man kan si det sånn. Dere kan finne meg på sosiale medier, både på Ravelry og Instagram, som Ull og Marsipan. Og Ravelry-kontoen min ganske oppdatert, så det noe dere lurer på i forhold til hva jeg viser frem i dag, så det bare gå inn der og se. Gjerne trykk at dere vil bli venn med meg, så ser dere stort sett de fleste detaljene på prosjektene som jeg holder på med. Dere ser kanskje det som så forrige gang, ser jo det at jeg har på meg den samme gule kofta. Og nå nærmer det seg jo virkelig påske, så jeg tenkte at det noen gang jeg skal få brukt denne gule kofta, så må jeg jo gjøre det nå. Og nå jeg jo ikke noe særlig ute blant folk, så da det dere jeg må vise den frem for da. Så den har jeg på meg i dag igjen, og det festdraktkofta fra Klumpelumpe strikk. Så da setter vi bare i gang. Jeg har litt oppdatering fra sist. Ikke så veldig mye ferdig, men veldig mange prosjekter på pinnene. Så vi setter bare i gang da. Da begynner jeg med det ene prosjektet som jeg har ferdig denne gangen. Og det jo da denne. Det Vendela-genseren. Nå den ferdig. Har satt inn en lapp bak. Hvor det står laget med kjærlighet av søsteren din. Og den skal nå Bente få nå rett før påske. Så det blir fint da. Den her strikket i Sandnes alpaka. Tre farger. De ligger på Ravelry, fargene, og det var godt garn å strikke i, men jeg synes det veldig vanskelig å få det jent og pent når det ren alpaka garn. Men det blir jo mye bedre når jeg fikk vaske den da, det ble det. En annen ting som jeg kanskje synes litt rart i forhold til denne genseren at det ingen økning i nakken. Det en forholdsvis høy hals på den, sånn at jeg synes ikke det var så lett å bare tilføre mer av det bak i nakken. Så den får bare bli sånn. En annen ting det at jeg litt usikker på kløtesten på dette garnet. Jeg opplever at en annen jakke som jeg har i alpaka ull fra Drops mykere enn Sandnes sitt. Men det min opplevelse, og jeg tror jo at det kommer til å bli mykere etter hvert som den blir brukt. Så da, første og eneste ferdig prosjekt denne gangen, men det nok så stort da. Selv om den forholdsvis enkel og til dels litt kjedelig å strikke. Så det var den. En del av genseren fra Sandnes. Så det jo en haug med samstrikker som foregår nå. Jeg har jo store problemer med å holde meg unna alle samstrikker, det har jeg jo sagt før. Men nå, når jeg da ble sittende mer hjemme, så heier jeg meg på et par stykker allikevel.
jeg lever jo egentlig et litt sånn 50-tals husmorliv. Få oppleve det litt på kroppen, hvordan det her å gjøre husarbeid, gå en tur, vaske klær, sitte og strikke, lage middag. Så dette et skikkelig 50-tals husmorliv. Får håpe ikke mannen min blir for bortskjemt, eller kanskje han vil ha meg som hjemmeværende husmor, hvem vet. Men jeg hadde jo ikke hatt problemer med å fylle opp tiden min, for jeg har jo mye som skjer. Men over til første samstrikk. Og det her er fanrensokken, eller socks eller noe sånt. Og den er fra, er det designet av Ninja Chicken. Den her er strikket i Rauma 3-tråd. Det er jo ikke noe sokkegarn i seg selv, men det var det jeg hadde liggende. Det er en mørk grå, nei, sort og en grå. Det, sokken er veldig fin, men det, den er strikket fra tåa og opp. Det er egentlig veldig, veldig greit. Men det som jeg synes er vanskelig, er å få sokker som passer i lengden. Jeg har prøvd på flere nå, og det blir jo herresokker alt sammen, selv om jeg prøver å ta ned størrelsen litt. Så den her ble en størrelse herre 43, og skulle vært da til meg på 40. Mulig at jeg har brukt litt for tjukkaren, sånn at den ble litt stor av den grunn, og det gjør jo ingenting å ha en gavesokk liggende, så det er ikke noe stort problem. Men jeg merket det når jeg skulle sette i gang med neste. For det som er garnbutikken Fortuna har lansert da sitt aprilmønster i samstrikken 12/20. Og da tenkte de at nå har vi så mye strikketid at nå kan vi slenge på to. Så da ble det et mønster med, som er et tykkgarn, og det er den her. Og fanremsokken, den ligger som et gratis mønster på Ravelry. Og den tror jeg skal være, ligge der ut, eller så lenge denne pandemien varer. Men likte du denne her, så gå inn og søk på fanremsokken. Så finner du den og kan laste ned den i biblioteket. Veldig kjekk sokk, enkel og grei, og den sitter helt fantastisk på foten, så den fellingen når du strikker den veien er veldig, veldig fin, altså. Jeg må bare lære meg til hvor jeg skal stoppe henne på en måte før jeg begynner med kilen. Men veldig, veldig fin, og den har jeg da en nesten ferdig, mangler noen trådfestinger. Men og skal da starte på nummer to. Veldig kjekk strikk. Så var det sokk nummer to. Og den hadde jeg da strikket helt ferdig med helen, men den ble alt for lang. I tillegg så hadde jeg da glemt å strikke forsterket her, og det tenkte jeg var også dumt. Så jeg tok opp hele, og det sitter jeg oppe ganske sent på natta. Jeg har jo litt utfordringer nå, for jeg er et ekstremt B-menneske, og lever nå i amerikansk tid. Så det har til og med hendt at jeg har gått og lagt meg når mannen min skulle stå opp om morgenen, og det er jo ikke bra. Men, sånn er det nå. Så jeg har da lagt opp til denne her, og det er Sirius av Ninja Chicken, det også. Det her er ikke et gratis mønster, men jeg tror det var faktisk litt rann avslag på den. Jeg tror faktisk det var kanskje 15% eller noe sånt når jeg kjøpte det i hvert fall. Veldig, veldig fint mønster. Jeg har valgt den som bare har to farger om gangen. Orka ikke, rett og slett, å strikke med tre farger i slengen med lange trådsprang. Så ble det, og det er den mørkeste er en marineblå, eller mørkblå,
Og så det en marsipan av den lyseste, en mellomgrå, og sennepel mustard, tror jeg den heter. All info og navn og sånn ligger også på Ravelry. Så det den. Den var veldig morsom å strikke. Men jeg tror hvis man strikker sånn omtrent sånn som meg, jeg strikker litt løst, så tror jeg ikke du skal strikke de som etter det siste blå mønstret, noe særlig lenger, for der sto det at du skulle strikke en del centimeter, men der kan jeg bare strikke to runder, og så må jeg begynne med økningen for kile, for å få de passet til meg, og jeg størrelse 40. Men de ble ganske fine. Alt da strikket i Arvetta. Så det var da sokkepar nummer to. For samstrikken 12 i 20. Så det sånn at forrige gang så fortalte jeg at jeg hadde meldt meg inn i Norges strikkeforbund. Og de har en samstrik som nå startet 1. april. Med en vått som da designet til de. Og jeg satt jo da og strikket en natt, jeg da, vet du. Jeg har fått lov å få en sånn liten pinne-cozy, som kjekt å ha på prosjektene. Ikke bare når det fem pinne, men også når det Magic Loop-pinne. Og jeg har da startet. Så et veldig kjekt mønster. Og hvis dere kan se, skal vi se, ligger den riktig vei. Kan dere se den lille kyllingen? Det en liten maskemarkør med krok, eller progress keeper, eller hva man kaller det, som jeg har kjøpt i sofakroken på Etsy. Veldig søt nå når det påske. Jeg har også kjøpt flere maskemarkører nå. Den her for eksempel. Liten påskekanin. Og så har jeg kjøpt en sånn liten en med ring, en liten påskekylling. De jo litt forskjellige, de hva du bruker de her til. Det som jeg synes veldig smart, og det gjelder jo ikke nødvendigvis så veldig på, nå henger jo den helt uten mål og mening, bare for jeg tror jeg skulle ta et bilde eller noe. Men en ting jo for å markere hvilken vei, hvilken side du på, men en annen ting at hvis du strikker for eksempel sånn som Vendela-genseren, som nok så ensformig å strikke på de lange partiene hvor det ikke skjer noe, så føler du ikke at det går fremover i det hele tatt. Men hvis du setter på en sånn krok med en eller annen koselig pynt, setter du øverst når du starter å strikke på dagen, og når du ferdig på kvelden, så kan du se hvor mye du har strikket. Og da ser du på en måte at det fremdrift, ikke bare at det et ensfarve. Så det utrolig fin ting å bruke faktisk, når du strikker ensfarve av litt kjedelige partier. Men over til våtten. Dette da et mønster som du må være medlem av Norges Strikkeforbund for å få. Den ligger da inne på nettsiden deres. Den skulle opprinnelig vært strikket i litt mørkere turkisblå-ish. Men jeg har valgt en litt dus denne gangen. Og det 41-39 i finhull. Som jeg har valgt. Det en av de nye fargene som farget på grå base i en lysblå. Den lysblå, ser ut som grå hos dere. Matcher veggen min. Men den så langt har jeg i hvert fall kommet, og det fortsetter med sånn type mønster. Og det blir et kjekt prosjekt. Jeg vet ikke når den samstrikken ferdig. Men den samstrikken, den blir drevet av fire podcaster sammen. Alle sitter da i styret i Norges Strikkeforbund. Og det jo da Frøken K, Margrethes Hobbykrok, Britt Strikkeneid og Hans Garn.
Strikkbolandet Hansgarn, Janne, som med. Men jeg tror også at Merete skal strikke den. Så har du lyst til å være med og backe opp og støtte Norges Strikkeforbund, så gjør det. Det gøy at det kan bli flere der. Så kanskje man kan få til mer, enda flere event i deres regi. Så det var altså den våtten, og det blir nok det siste våtten jeg skal strikke på denne siden av sommeren. Så for noen uker siden så jeg på en podcast som heter Vimsi strikker. Det en svensk podcast, og jeg vet at Josefin ser på meg. Veldig, veldig hyggelig. Og veldig koselig strikkepodcast, som jeg kan anbefale. Og hun viste meg noen små strikkemarkører, som kommer fra kartfabrikken. Jeg vet at også frøken K har vist det frem, og jeg vet ikke hvor lett det er å se. Men jeg har da bestilt meg 4 sånne små maskemarkører, som med kart fra steder som betyr litt for meg. Dette her er Oslo. Jeg har også Oslo, så har jeg Lillestrøm, som jeg kommer fra opprinnelig. Så har jeg Tvedestrand, som er der hvor vi har hytta. Og så har jeg Biri, som er der hvor vi har fast campingvogn stående. Og nå har jeg da satt fast den ene maskemarkøren på et prosjekt som dere har sett før. Vi får jo ikke lov å dra hverken på campingvogna eller hytta påsken, så jeg har hengt disse på liksom, som litt sånn koselig. Her har jeg Biri i maskemarkøren min, og her har vi da Enchanted Forest. Den er designet av Knits with Chocolate. Det er jo en samstrikk som foregår på garnbutikken Fortuna. Og som dere ser, som har fulgt med meg, så har jeg nå en arm ferdig. Og så skal jeg begynne på den andre, og så får jeg strikke nedover etter hvert. Jeg var jo tom for garn på denne her. Og fridde jo til dere der ute. Og jeg fikk flere som hadde lyst til å sende meg garn. Men jeg må jo da sende en stor takk til Birgit på Aure, som sendte meg 2 garnnøster. Og det holdt jo i massevis. Så jeg fikk strikka ferdig de siste bladene her nede. Siste mønstret. Og kunne fortsette med denne her. Og det her blir jo min påske-vår-genser, så jeg har veldig lyst til å få den ferdig fort. Selv om ikke den i gul, da. Men det var så utrolig mange som hadde lyst til å være med og hjelpe meg å få tak i garn, og det var så gøy. Men tusen takk, Birgit, for at du ville gjøre den jobben og poste den pakka til meg. Tusen takk. Men veldig fornøyd med genseren, prøvde den på i går, armene sitter helt perfekt. Selv om ikke jeg klarte å lese mønstre og hvor mange det skulle være igjen ned til ribben, mange masker det skulle være igjen der, så måtte jeg bare gamble. Så da ble jeg 50 som passe, og har strikket ferdig den i går. Veldig fornøyd med den. Håper jeg er ferdig med den neste gang vi ses. Så har vi jo et par andre prosjekter også. Og det er livsjale. Forrige gang så, når jeg snakket med dere, så var jo ikke livsjale en samstrikk. Men det har det blitt nå. Og jeg fikk et spørsmål sist. Hva er det du putter på pinnene? Det her er et tips som jeg fikk fra Janne i Strikk på landet. Det er rett og slett bare en poseklippe som jeg setter over på tversen her. Dytter i helt innerst. Og så klipser igjen.
Det jo en slags pinne, og det rett og slett for at ikke de skal gli av. Veldig fint hvis du har litt for små pinner på prosjektene dine, eller hvis du driver med sjal, for eksempel. Så det var det. Sist jeg viste det til dere, så var jeg der nede ved Engelen. Så det har jo skjedd litt, og nå har jeg kommet over enden, så nå har jeg begynt å felle gå, at det går innover igjen. Sånn. Jeg strikker min fortsatt i finull. Den der lille veskestrikken, vet du, Ingel. Og så... så den skjer. Den går veldig automatisk nå. For nå har jeg lært meg mønstre. Men dette var jo da blitt en samstrikk. Og Marion R., som har designet, hun la ut en uhøytidlig samstrikk som heter Samstrikk Livsjal, som ligger på Facebook. Og har dere lyst til å prøve dere på det sjalet her, og synes det litt skummelt, så gå inn der, for der har du lagt ut videoer om hvordan man gjør de første økningene, som kan være en av de kanskje vanskeligste tingene å komme over. Og du får se utrolig mange nydelige sjal. Så det, har du lyst til å være med på den, så heng deg på. Meld deg inn i den gruppa som heter Samstrikk Livsjal, som Marion R. hoster. Så da var det også blitt en samstrikket. Sånn er det. Så har jo da påskesamstrikken fra Vanja Strikk startet. Den startet jo i går, 1. april. Og da fikk vi vår første clue, eller hva det heter. Og jeg må virkelig berømme Vanja for måten hun legger ut disse her samstrikkene på. Det er altså hyggelige fortellinger om hvordan designet kom til. Dette designet heter Fregnefjes, og for 2 dager siden fikk vi en utrolig koselig liten historie om hvorfor hun kaller det for Fregnefjes. Og i tillegg så er det veldig, veldig nøye å fortelle, så du behøver ikke ha kunnet strikke genser omtrent i det hele tatt, før du begynner. Det er så detaljert, og veldig, veldig, veldig bra utregning, og sånn i forhold til, hvis du ikke har helt den strikkefastheten som du skulle hatt, hva gjør du da, for eksempel? Og det her er jo informasjon og kunnskap som man kan dra med seg videre i strikkeprosjektene sine, og har lært veldig mye der. Og for dere som ikke er med i den samstrikken, så er det jo for sent å være med nå. Men det er, lurer på om det er borti 900 jeg, som er med eller noe sånt. Og det er utrolig greit, altså. Så Vanja, tommel opp til de prosjektene dine. Fine plagg blir det også. Og denne gangen så er det en genser i platelopi. Og siden jeg har strikket flere islandsgensere på påskestrikk tidligere til meg selv, så tenkte jeg at denne gangen så må det bli mannen min som får en islandsgenser. Og han er ganske sånn nøytral i fargene. Så da endte jeg opp på å bestille 2 plater. Dette er helt uspunnet garn. Jeg skal vise dere litt på denne, for den er ikke hekta på. Og hvis jeg drar i den her, så glir den veldig lett fra hverandre. Men så lærte jeg her om dagen av Vanja at hvis jeg tar her inne, så er den ganske sterk. Da kan jeg dra kjempehardt før den ryker. Men det er for dette er veldig lange, veldig, veldig lange fiber i det her garnet. Det er et uspunnet garn, så det kan gli fort for hverandre. Men det man gjør da, er at da legger man bare de over hverandre, et lite stykke, og så strikker man de bare inn. Dette her har Vanja lagt ut flere videoer om på hennes YouTube-kanal. Det kan alle gå inn og se. Om hvordan man bruker og behandler og på forhånd. Blant annet så viste hun også at
man bare skal klippe ut sånn at den blir liggende I posen sin, sånn at når du drar innifra, så bare ligger den og drar opp. Og da lønner det seg å ha den liksom rett under seg, sånn at man kan dra den rett opp. For da, hvis du skal over og rundt og bort, og du drar, så vil du nøkke den av. Men I går så satt jeg da og fikk mitt første klu. Og det her da første dag, eller gårsdagen. I dag så skal vi strikke ferdig armen, og den helt ensfarga, så det blir jo et greit prosjekt. Men det her da en herregenser, så jeg har da valgt en kortere vrangbord. En vrangbord som litt sånn brutt. Og så det et fint mønster, og det går kjempefint. Og det dette lukter ull, altså. Man får virkelig ullfølelsen med det her. Fortsatt litt kløte, men med de andre, jeg tror det blir kjempedeilig når du får vaska det. Og på denne her så har jeg da... Skal vi se om jeg får det til. Nei, det går ikke I dag. Det ble for lyst, men dette altså maskemarkøren fra Tvedestrand, der hvor jeg skulle vært I påsken. Så da får jeg sitte og mimre på det mens jeg holder på med samstrikken. Så dette var da altså påskesamstrikken for vannestrikk, som da det for noen av dere for sent, men det kommer... andre påskedag så kommer det en mønster, så da det bare å henge seg på. Det finner man på Ravelry. Veldig kjekt å være med på, på samstrikkene, altså. Det nesten som om du ikke har lyst til skulle hatt lyst til å være med å strikke, at du bare for å se hvor utrolig smarte løsninger du har på mange ting. Det siste samstrikken som jeg da skal være med på, det jo den som heter Påskestrikk med Puff, som altså et samarbeid mellom Viola Strikk og Gyllendal Forlag. Og det en gratis samstrikk som et lite plagg av noe slags, og som I finullrester. Og jeg kikket inn, og det ser ut som det går an å melde seg på fortsatt der. Så hvis noen har lyst til å være med og samstrikke et lite prosjekt, så tror jeg det en mulighet for det. Det et gratis arrangement, så bare søk opp påskestrikk med puff og melder deg på der, så tror jeg det skal gå an fortsatt. Det siste prosjektet som jeg da har holdt på med de siste dagene, det jo teppet mitt. Og det jo med gladfarger fortsatt. Jeg hadde jo bestemt meg for at jeg skulle strikke en rute hver dag, og det tror jeg faktisk jeg har klart. Hvis ikke jeg før ruteren til og med. Men jeg har nå fått på en cirka 10-12 ruter til. Så sånn blir det nå. Det går sånn... Det jeg gjør at jeg strikker ferdig en rute hver dag, og så finner jeg garn og strikker en runde på neste. Sånn at det bare å ta opp og bare fortsette å strikke, liksom. Veldig greit. Denne finner du også mønster på Ravelry, på dominostrikk, eller memory blanket, eller sånne type ting. Og kan jo strikkes I større ruter, og mindre ruter, og tynnere garn og tykkere garn. Alt ettersom hva du synes at du har mest av I ditt garnlager, eller du kan jo faktisk også lage et virkelig, virkelig fint teppe, som du kjøper garn til. Og har da ensfarga, og kanskje bare velger 2-3 farger. Jeg har sett et utrolig fint, en veldig fin pute, som en podcast som heter Ting jeg trenger, har vist det her om dagen. Og den var strikket I hvit og et garn som bytte farge. Sånn at du fikk sånne duse overganger hele tiden på annenhver rute. Hun hadde lagd en pute med en I-cord rundt. Veldig, veldig fin var den.
Så har du lyst på tips om noe interiør, så gå inn og se på Ting jeg trenger podcast. Så der, dette jo absolutt ikke ferdig, men det kan jo hende at jeg slenger meg på, og jeg lurer på faktisk om det finnes noen samstrikk der ute som tepper også. Kan det være Margrethe som har det, Margrethe Sobbekrok som har det? Gå litt sur. Men det lurer jeg på om det teppe samstrikk ut året, og da kan jeg jo slenge meg med på den også. Det var det som jeg har holdt på med siden sist. Det vel bare 10 dager siden sist eller noe sånt. Så hadde lyst til å bare komme innom og vise hva jeg holdt på med. Og når man driver med så mange store prosjekter, så blir det jo ikke så veldig mange ferdige plagg. Men plutselig så er det mye som er ferdig. Så med det her så ønsker jeg dere en riktig god påske. Uansett hvor dere enn. Det blir jo mye hjemme, men da er det bare å nyte den samme gode maten og den samme gode drikken, det på å si, som man ville gjort på fjellet. Og det er lov å dra fram brettspillet hjemme også. Så ses vi plutselig, og jeg håper at alle er friske og raske. Og ta godt vare på hverandre i tida fremover. Tusen takk. Ha det så lenge.